Jeg heter Trond Helge Kvalbein. Jeg driver Fotle Konsesjon slaktegris her på Brusand. Vi bygde om nå i løpet av året som var, og da velgte vi å gå for automatiserte linjer med strøing og fôring. Og det er vi kjempefornøyde med. Vi gikk for airfeeden, for da fikk vi mindre arbeid i gårdene og bingene. Og det har fungert godt. Sånn som dette fôranlegget er opplagt, så er det luft som bærer fôret videre inn til slaktegrisbingene. Da er det fôr som presser det videre, og så blir vannet tilsatt inn i krybba. Det gjør at du får en helt tom fôringslinje helt frem til krybba. I dette anlegget her så blander vi strø og roepellets. Det er for å aktivisere grisen, sånn at den holder seg aktiv gjennom hele dagen. Når dette blir kjørt ut gjennom tre omganger i løpet av dagen, så får du en aktiv gris som liker det den holder på med her. I tillegg til roepellets i strødelen, så tar vi og blander i to fôrtyper her oppe i fôringa. Det er et startfôr, og så faser vi det mer og mer over på et sluttfôr på slaktegrisen. Under fôringa så er det fôrsensorer som er bestemmer hvor mye fôr grisen skal ha til hver tid. Det sjekker den opp utifra hvor mye den er gitt, eller hvor fort grisen har åt opp gangen før, så reduserer den eller lager på til gangen etterpå. Alt etter hva en leser selv han trenger. Så da slipper vi å springe og sjekke under hver fôring, da går det automatisk, sånn at vi kan bruke tid til det som er viktig i grisehuset likevel. For å binde ihop alle tre avdelingene i grisehuset, så har vi valgt å bygge det til med en sorteringsavdeling i midten. Det gjør det enkelt når vi skal ha inn og ut gris, så sorterer den skikkelig når vi skal ha det inn i gårdene, slippe å holde på med det inne i gårdene i grisehuset. Og det gjør det også grevlig enkelt når vi skal ha grisen ut for å få den på slaktebil. Når vi bygde grisehuset, så var det viktig for oss å finne en plass å håndtere syke gris. Det velde vi å gjøre inne i avdelingene med fire sykebinger i hver avdeling. Grisen trenger mye vatten, og det velde vi å løse med at vi setter opp to drikkestaver med vatten i hver avdeling eller hver binge. Ristene på dette huset er lagt ut mot vegg, yttervegg, for å gjøre det enklere for meg å gå og arbeide med grisen inn mot gårdene. Ventilasjonen da er plassert i midten på rommet og blæser luft ut mot yttervegg og ristene.